En viktig milepæl i mobiliseringsarbeidet for bioøkonomi i Norge var den konferansen som Innovasjon Norge og Forskningsrådet arrangerte i september i fjor. På den konferansen, som var svært godt besøkt, så var nettopp fokuset samspillet mellom blå og grønn sektor. Og målsettingen med den konferansen, det var å øke bevisstheten hos næringslivet, kunnskapsmiljøene og allmennheten om begrepet og om de nye mulighetene knyttet til bioøkonomien. Som jeg var inne på i mitt første innlegg, president, så har vi særlig gode forutsetninger i Norge med de naturressursene vi har til å kunne utnytte dem også innenfor en bioøkonomisatsing. Representanten Trellevik viste til Bergen og Ålesund, men jeg tror vi kan henge på, vi har allerede nevnt Ås, vi kan henge på Tromsø, Universitetet i Nordland, vi kan henge på mange flere. Vi er faktisk så heldige i Norge at vi har mange kompetansemiljøer som ligger langt fremme, og som kan bidra til at vi virkelig kan få fart på en sånn satsing i Norge. Og på det sektorområdet som jeg har ansvaret for, så er jeg mer enn oppmerksom på at her har vi sett noen muligheter i dag, men vi har mange uoppdaget muligheter i den blå åkeren. Og det borger jo bare for at når vi da skal skaffe oss flere solide bein å stå på i fremtiden, så er det faktisk sånn at marin sektor i Norge kan bli mye større, og kan også komme til å utvikle seg til å bli mye mer mangfoldig i et fremtidig perspektiv. Jeg har lyst til å si at Forskningsrådet allerede bruker om lag 1 milliard kroner årlig på bioøkonomirelatert forskning. Og det arbeides videre med å se på hvordan man skal kombinere virkemidler for å få kraft i satsingen på bioøkonomien. Det er viktig når de gode ideene kommer, og på en måte sørge for at vi får prosjekter vi kan få fra et forskningsstadium til kommersialisering og til å skape arbeidsplasser i Norge. Innovasjon Norge lanserte si bioøkonomisatsing i 2013, og har bygd satsinger opp rundt spesialiserte ordninger som bioraffineringsprogrammet og miljøteknologiordninger. Og det er bevilget 40 millioner kroner til 25 prosjekter under bioøkonomiprogrammet, og 133 millioner til 29 marine prosjekter under miljøteknologiprogrammet. Så det gjøres en hel del allerede, så vi har et fantastisk utgangspunkt i Norge for å kunne videreutvikle og bygge en stor bioøkonomi basert på de naturressursene vi har tilgjengelig.